Hei. Vi er midt i valgkampen, og du har sikkert registrert at samferdsel har blitt et viktig tema. Og du har sikkert registrert at samtlige partier nå plutselig har masser av penger til både vei, jernbane, sjø og luft. Litt artig, fordi at det er ikke mer enn 3 måneder siden Stortinget behandlet Nasjonal transportplan. Det er akkurat alle partiene la frem sine prioriteringer frem til 2019. Jeg anbefaler deg å lese Nasjonal transportplan og se hva de andre partiene har sagt. Men ikke minst lese Nasjonal transportplan og se hva Fremskrittspartiet har sagt. Fordi at vi er det eneste partiet som faktisk har lagt oss på en linje som vil dekke de behovene som vi har innenfor samferdsel. Vi vil ta det store løftet, vi. Ikke bare de neste 10 årene, men faktisk i 25 år fremover. For vi har en målsetting om at Norge skal ha et av verdens mest moderne, effektive og miljøvennlige veinett om 25 år. Men vi har heller ikke glemt jernbane. Men vi har vært ærlige og sagt at vi prioriterer også innenfor jernbane. Vi vil satse massivt på jernbane, kanskje mye mer enn alle de andre også, mer enn SV. Men vi vil kanalisere midlene dit at det er behov for å ruste opp jernbanen. Vi vil ikke, som alle de andre partiene, bruke 500 milliarder kroner på å bygge lyntog i Sør-Norge. Vi vil bruke de 500 milliardene blant annet til å ruste opp dagens jernbane, sånn at toget vil gå. Og vi vil også ha økt hastighet opp mot 250 km i timen. Vi vil ha en egen plan for luftfart, mens alle de andre partiene har sagt nei, de vil ikke diskutere luftfartspolitikk heller. Vi vil ha et egen melding om norsk kyst- og havnestruktur og problematikken. De andre partiene har sagt nei, de vil ikke diskutere det engang. Vi er særdeles opptatt av, og vi vet at norsk infrastruktur er grunnmuren i å få et godt og effektivt og rasjonelt samfunn i Norge. God infrastruktur gir godt helsevesen, gir god eldreomsorg, gir god skole, en god næringspolitikk, og ikke minst, det gir en trygghet for den som skal ferdes på norsk infrastruktur. Vi vil redusere antall drepte og skadde i trafikken. De andre, de har bare sett seg noen mål. Hvis du ønsker, og hvis du tør å prøve en sånn politikk, ja, da stemmer du Fremskrittspartiet 14. september. Lett oss prøve det her i 4 år. Og hvis ikke du er fornøyd med Fremskrittspartiet i regjering og norsk samferdselspolitikk etter 4 år, ja, da vil i hvert fall ikke jeg være fornøyd. Men jeg er helt sikker på at hvis du slipper oss til og lar oss prøve i 4 år, så vil du være særdeles fornøyd om 4 år med Fremskrittspartiet i regjering, også når det gjelder samferdsel. Godt valg!